Jeg har det veldig bra. Trives veldig godt på samlingen her. Nettopp landet på norsk jord igjen, og da trives man litt ekstra godt. Så ja, gleder meg mye til kamp i morgen. Det er veldig stort å spille for landslaget. Det er en ære, og det har alltid vært en stor drøm for meg å spille for landet sitt. Og det er selvfølgelig en stor forskjell å spille på landslaget og være i klubbhverdagen med Arsenal. Arsenal har man flere treninger sammen, mens når man er med landslaget så er det veldig intensive treninger når man først er samlet. Mye informasjon, men som sagt alltid en stor ære å spille på landslaget. Jeg liker å høre på litt blandet faktisk, men jeg har alltid hatt Lean On av Major Lazer. Litt random sang, men jeg liker å høre på den før kamp. Det må være Synne Hansen. Jeg klarer ikke helt å forklare hva det er, men hun er bare seg selv og morsom egentlig alt hun gjør. Det er veldig kult. Man merker interessen som har vært etter EM også. Hvor stor interesse det skapte, hvor mye det bidrar inn i ligaen også nå. Interessen som finnes rundt både Arsenal og hele ligaen i England. Så det er veldig kult å spille for Arsenal. Det er veldig profesjonelt. Det er frokost på morgenen, så møte, trening og eventuelt en trening til. Kanskje et nytt møte etter trening også, så det blir nesten en vanlig arbeidsdag. Men det er veldig profesjonelt som jeg sa, og man føler virkelig alt ligger til rette for å kunne prestere best mulig på banen. For meg har det vært veldig viktig. Jeg startet ganske tidlig med å sette meg delmål, men også langsiktig mål for å ha noe å jobbe mot. Og det blir jo som en motivasjon i hverdagen hele tiden, helt fra man er liten, men også i hverdagen nå, å kunne ha de større målene å se frem imot. Jeg var vel 17 var jeg da jeg ble tatt ut, men 18 da jeg debuterte. Litt kjedelig der, jeg har ikke noen spesielle, men jeg spiser alltid pasta før kamp og kan ikke ha på neglelakk, fordi det har gått litt dårlig i en kamp jeg spilte neglelakk, så det har jeg ikke hatt siden. Veldig, veldig gøy. Ja, den kampen betydde mye for mange, og den betydde veldig mye for oss etter det EM vi hadde. Mye motgang, og da kunne løfte oss og kunne kvalifisere oss til VM, noe som er utrolig stort. Var veldig, veldig gøy. Ja, jeg ville sagt egentlig hele familien min. De har vært der hele veien. Og vært et forbilde for meg gjennom hele livet. I hvert fall det som har betydd mest for meg var da jeg skåret mot Wales, da vi kvalifiserte oss til EM, hvor jeg bryter ballen foran og prøver å sette den i hjørnet og klarer det, så det var nok mitt favorittmål. Det er faktisk en litt spesiell historie, men Bente Brattbakk ga meg nummer 18 fordi jeg skulle debutere da jeg var 18, så en litt fin historie, og siden har jeg hatt 18 og trives godt med det. Hvis jeg ikke hadde spilt fotball, så tror jeg faktisk jeg hadde vært tennisspiller. Jeg synes det er veldig gøy å se på tennis og gøy å spille selv, så tennisspiller har vært da. Da må jeg faktisk si sjokolade. Jeg synes det er veldig godt med sjokolade, og like smågodt også da, så det meste går ned det. Jeg har ganske mange steder jeg egentlig vil besøke, men Hawaii har jeg sett mye fine bilder av, så det hadde ikke takket nei til en ferie der. Ja, jeg må faktisk si Astrid S fra Norge. Ja, en favoritt hos meg i hvert fall. Vi bruker å ha mye møter, men også henge mye i laget, ha litt sosiale kvelder, og ja, er mye sammen i laget. Jeg vil jo hele tiden utvikle meg, spille så mange kamper som mulig, og kunne ta nye steg hele tiden, lære av de rundt meg og som sagt utvikle meg i riktig retning.
Det beste minnet må være da vi kvalifiserte oss til VM, da vi spilte mot Nederland på hjemmebane og slo de. Vi måtte slå de og vant mot de, og den følelsen der, den var helt ubeskrivelig. Mitt beste tips til deg om du ønsker å bli veldig god, er å trene godt. Trene mye, men selvfølgelig trene med kvalitet. Legge inn litt ekstra økter selv for å kunne trene på de små detaljene som kan gjøre deg hakket bedre enn den medspilleren eller motspilleren ved siden av deg.